Aslan, fint der du ligger! Ser du han, Daniel? Ja, ja, bra Jørgensen. Fin kule. Kom, gå og vent den! Tobias, meld deg på! Stopp, stopp, stopp! Hold han i gang! Kan være du må bli! Helt opp, Mikael og Brett. Helt opp og Brett. Der går Mikael er inne! Bra! Bra, Evel! Gå, Evel! Gå, gå, gå! Ok, den er bra, Jørgensen! Tett, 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 tett! Bra, boys! Fortsett, dans da! Fortsett! Ja, men det er bra! Du prøver når det er rett vel! Fint! Ja, Tobias! Jørgensen litt nærmere! Klasse! Bra gjort, Mikael! Dette er skjønt! Veldig bra, boys! Even! Veldig god bevegelse! Der da. Bakkast til Mikkel her da! Bra, Jørgensen! Hold han i gang! Hold han i gang! Leit til luken! Vis oss, vis oss! Vær med å komme ned! Ikke stikk av! Bra! Veldig mye! Prøv, prøv! Fortsett, fortsett! Vær med å spille, mann! Vær med å spille, gutta! Mikkel, vinn igjen, vinn igjen! Tempo på ball! Vær med på vegg! Ja, ja, bra, boys! Det er fint spill, gutta! Veldig bra! Vær med igjen! Hei, flere som melder seg på!